kjøre løyper? Nei, jeg begynte å kjøre i, da jeg flyttet oppover i 97, tenker jeg, begynte å være med. Men før det, hvor var det alltid bakkene var når de gikk på ski da? Nei, jeg bodde med der i Håksund i mange år, så vi gikk på ski der i der i 86, og siden så ble det litt arbeid å finne på da. Fortell om start skiløkene din. Ja, det... Ja, nå tenkte du på leirin. Ja. Nei, det begynte jo først på 80-tallet, for vi flyttet nedover i 82, og det var vel det... Da hadde vi gått opp trassen. Det var en gjeng, det var to sagbråtenkarer fra Aurdal, og så var det en Ingvar Stokstad, og en, han... Arve Sommerstad. Vi gikk opp hele trassen fra skisenteret her og helt til Danebu en dag, en sommer. Men så kokte vi det da litt bort til Korn, og så ble det da som det var vel det siste jeg gjorde før jeg flyttet nedover i 82, det var at vi bandmålte herifra og bort til Storstølen. Men da ble det, etter jeg flyttet nedover, så kom vi flyplassen, og det kom noe veg, og så da ble trassen lagt om noe da, men det er store og det hele, så det ligger jo i det området som vi hadde gått opp den gangen. Men totalt hvor mange år er det du har vært ildsjel og dugnadsmann og løypekjører? Nei, jeg har jo vært med, som sagt, siden jeg flyttet oppover. Det har vært vel i 96. Det har vært det. For det fra høsten 96, tipper jeg. Så har jeg vært med. Så for de som ser dette om 50 år, så var det ca. 24 år du har kjørt løypemaskin da? Ja. Det er det jo før den tid, så... Så før vi reiste nedover, så... Så jeg var oppe her og trenet, så kjørte jeg mye skuter, men da fikk jeg det i tillegg at vi hadde en tobilter skuter, så var håpløs i sidehellingen, så det var stygg mye møking om høsten også, for å få frem løypa, for å gikk til stiga, og det var ikke planert noen ting, så vi hadde kolossalt med arbeid med å møke for å komme frem, så jeg har nok kjørt løype i mer år enn det, men maskinen, det har liksom, vært ifra jeg kom opp et over. Da. Nå skal vi ta en runde med Leirin skiløyper. Nå skal jeg kjøre oppover Heimåsen i Skrautvål, opp til Skalåsen og første omgang, og så videre innover. Så dette her er et løypelag som ble stiftet først på 80-tallet. Samarbeid mellom alle idrettslag i kommunen her, Nord-Aurdal. Og det var da for oss å innhente spillemiddel, så måtte alle sammen være med. Så da... Balla det på seg litt etter kort, og så rundt 81-82 så ble det planer om lysløype. Så den trassen ble gått opp. Ta en 4-5 sykjotaus og gikk herifra Skrautvål skisenter, og så gikk vi faktisk helt til Danebu den søndagen. Løypa har vært aldri fullført helt frem, så det ble bort til flyplassen ved Leirin. Og trassen ble litt flytt utifra det vi gikk opp, på grunn av at det kom noen skogsbilveger, og det kom, flyplassen kom, så derfor så ble det lite gjort om. Det var i 82, som sagt, at vi tok den svingen. Nei, så da gikk jo planlegging sin gang, og så ble selskapet stiftet. Jeg lurer på om det kunne være ca. 85, og så
Og så var det öppning til lysløypa, det var i 2080, mener jeg. Og det med snorklipping og høytidlighet helveks mellom Skrautvål og flyplassen. Da, for der var jeg delet på, det var høyeste punktet, det var delet på strømmen der. Strømtilførselen. Så noen kommer fra Skrautvål og noen ifra borte ved flyplassen. Så og siden det så har har dette her gått sin gang da. Det har vært gjennom året driftet veldig bra. Det et veldig, veldig godt tilbud til både lokale og hyttefolk. Vi har etter hvert fått ordnet veldig bra på trassiden sommerstid, så gjør det at vi kan begynne å kjøre tidlig om høsten. Vi har fått har veldig, veldig velvillige grunneigere som har stilt grunn til disposisjon. Og vi har fått hogge, og vi har fått planere. Bra samarbeid med lokale myndigheter. I hele taket så er Leirin veldig veldrevet som løypelag. Og det siste nå er jo den maskinen som vi kjører nå, som er ny nå. Jeg er ikke ny for oss, så jeg har gått på Sjusjøen i 4 år, men hun er ny oppi her da. Så jeg fikk den nå midt i februar. Og det var en veldig oppgradering. For nå har vi spårfresa og mye, mye mer kapasitet på hydraulikk og alt sammen, så det blir veldig bra dette her. Så nå skal vi gjøre en ny runde da. Vi har kjørt opp at noen løyper til helge. Så folk blir fornøyde. Det har stor betydning for folkehelsa i Nord-Audal og faktisk hele sentrale delet av Tavallers. Det kommer folk hit fra alle plasser og går. Så det tenker vi også at bevis på at dette her går ganske bra. Nå nærmer vi oss en gammel heimstøl, så det heter Stavlige. Jeg kaller det Store Stavlige. Det var en annen heimstøl her som ble kallet Vesle Stavlige i sin tid, og den har nå naturen taket til seg. At her på Store Stavlien så held grunneigeren på og unna slår om sommeren, slik at dette ikke skal gro igjen, og det er veldig bra. Han har noen gamle hus da, han her, og for miljøet etter løypa så har det veldig betydning at det står at slike ting, for det skaper litt minne om gamle dager, og det skaper miljø rundt løypa, mor og sjå, så det ikke blir bare skogen etter kort. Så og det ser en oppdaget det best når ting blir borte, at det blir noe som du savner. Så det er viktig også å beholde kulturlandskapet, at det ikke gror av all tingen. For jeg ser mange heimåsa oppi her, så naturen tenker til seg at det går ikke mange år, spesielt når det går hull på tak. Da er det bare et lite tidsspørsmål før det er over. Nå nærmer meg snart å komme opp av myraden. Rett oppå her så gikk skiløypa rett frem i gamle dager. Melderunda gikk oppover her, og så svinget jeg til venstre her, som er nå svinget inn i skogen. Og der er en forferdelig bratt bakke, så kan kalle den vel egentlig Harabakken. Da. Men dette var i den tiden som Melderunda gikk til Tingvang, og da var det noen som hadde det lite for travelt og kom opp gjennom bakken, og så ble den da til enkelte døft for rullgardina. Og det var lite grann det tøft når det at du hadde hatt å gå
en 34 kilometer har jag fått rullgardina ett 3 en 2 kanske 2,5. Så och det var lite minne ifrån gamla dagar när det var skoterkörning och tog sig fram där det passade så säkert. Och mina med har med ögonblick till upp på myraden kom det. Så då blir det lite mer utsyn. Man ser det tar sin plats detta här och folk har lite problem med oss att komma sig undan så det blir vi kommer fram med den här doningen. Men det går som regel bra. Det har gått bra ända. Kommer upp på Hagakedene, kallar man det här. Två kedden som ligger på höger sida här, två småkedden så hör det till teigen till Gleisagen nere i bygden. De hade väl med utslottet uppe här, så blir kallat Hagakedene som sagt. Och här i gamla dagar så var det som sagt utslottet och historia vill ju ha det till det att Kallen i Gleisaga han kom upp här en gång och så var det i utslottet längre rakt på myr och här och där var en figur som stod och han hade då hugat och viftat med armen till den där han trodde det var Anna Karn i bygden som var på drev med något slott med och så visste sig nog det efterpå att det var en bjöden som hade varit på farten så hade rejst upp på bakfötaden och var nyskyrig och stod och såg på den. Uppover åsen här så var det utslott och alla stann. Det står rätt några gamla lö och hist och pist och eller så var det heimåsa som varit brukt framöver i tina i stund men det är ju väldigt mycket år sedan att det har varit slut på driften till dig. Bra i heimåsen att det var folk nya bygden så inte hade beite än en inmarke sig och så då om våren och för där flyttade på stölen så flyttade de upp i åsen och så hade de krytare sina där i stund för där flyttade inover i på stöladen längre in i åsen. Så var det samma när de var hemma att de var hemma till husen så flyttade de på heimstölen och så var de där några veckor för där för att få nytta då beite upp i åset och så flyttade jag ner till bygden när det att och det var ja det var sist i september tippar för då flyttardagen var 6 menade det var 6 september och så var det då här några veckor uppe och så flyttade jag som sagt ner över. Och det var det var det dagliga livet den tiden. Då var man plats sig till Brändehaugen. Och här här är det, vet jag inte. Det kan ju vara att det är något från gamla dagar att det var något om det hade brunnit en om det var ja branden eller vad det annat drev med men det var säkert en orsak till det att det var kallat Brändehaugen. Då var jag med kom in över innover myraden och kallade Sebustøls myraden innover här då för det är ja nya bygden så det heter Sebu och de hade
hadde støen inni her. Og det var det helt en sebustøens myraden. Nå kommer vi snart til en bekk som heter Erstadbekken. Og det har nå vært spurt etter de som er litt oppe i året, hva Erstadbekken, hva det navnet kommer ifra. Det er det ingen som har kunnet greit og gitt en god forklaring på hva det kommer ifra. For det er ikke noe stedsnavn slik sett. Denne bekken kommer oven til imot Skalåsen, og så renner den da nedover, og så tenner jeg leir inn. Her er Erstadbekken. Det er en skiløper som er ute i går. Nå var han selv for å få løype, tenker jeg. Det har vært noe hardt vindvær noen dager, så har kjørt noe, men det har kommet et snøfall, og da driver det fort at de oppe her. Du ser, så er det noen svære myra oppi her, og det gjør det til de at det er fint å komme frem med skiløype, og det er et lett og fint turterreng. Det blir litt grande stigning fra skisenteret, men ellers så når du kommer oppover, som sagt, litt grande, så er det utrolig fint, flott skiterreng oppi her. Snart oppe et kryss, og det går et tverrløype over. Da, for mange år siden nå, så løypet da ble lagt oppover her. Det begynte å bli, da det kom tråkemaskin, og det begynte å bli kjørt løype fast. Så fikk dette her, det løypekrysset oppe her, ble da på folkemunnet kallet for Sinsenkrysset, for det var så mange som møttet seg og pratet, så... Og det... Nå er det nok så voldsomt til trafikksykker lenger, men det har nå behalde navnet sitt, så det blir vi... Hvis det er prat om Sinsenkrysset, så vet alle hva det er hen. Som jeg ser, så er det vel da ut av sammenligning for øvrigt med det der navnet er hentet ifra. Begynner vi på siste stigningen oppover mot Skalåsen. Nå er vi ikke veldig langt at før vi er på et veldig populært turpunkt for lokalbefolkningen. Det blir jo sagt at du kan ikke være bekjent av å være nordavgjørn hvis du ikke har vært på Skalåsen. Det er voldsomt utsikt der, og det er ingen spesielt høy plass, men 1071 meter. Men det er jo det at det er forholdsvis slett terreng rundt, så det gjør det til de at det er en voldsom utsikt.
Jeg har rundemeldingen dekket noe da, i nordlig retning, men bortsett fra det så ser du et utrolig utsikt oppe der. Ser du nå muligens du får inn i kamera en gammel heimås, dette er Engenstølen, han kaller meg på, han heter Bjørn Engen, hans egen, men fra gammelt så hette det faktisk for Bjørnslien støl, og det pratet vi med Bjørn om det, dette er for han ble brukt frem til på 60-tallet, og der han mente det at noe av grunnen til det at det ble avviklet drifter, det var selvfølgelig noe med tiden, men samtidig så skulle det være så forferdelig med flågård om sommeren at det knapt var til været. Og det ser ikke bort ifra at det kan være tilfelle, for det har jo vært en del du ikke også gjør selv om sommeren, og det kan være ganske plagsomt dette der. Kjører vi gjennom Heimås-gjerdet. Av dette gjerdet så skilte Heimåsen med sameiga østover. Det var da sett opp på grunn av det at beitedyr ikke skulle komme hjem i åsen om sommeren og så etter opp beite som skulle, da skulle brukes om høsten. Og det var det ganske harde restriksjoner på. At alle visste hva som gjaldt. Men nå i dag så er det jo knapt at beitedyr, så Heimåsen blir jo ikke benyttet til beite i hele taket. Det er bare de dyrene som er gode til å komme seg gjennom gjerdet her og der, så er heim i det stort sett. Så det er ikke... Jeg vet ikke hvor mye mål det er, men det er utrolig mye mål som står til ingen nytte for husdyrnæringen slik sett. Og det er jo klart det er en voldsom ressurs som står utnyttet. Og åsen gror mer og mer at. Utrolig fine snøforhold i vinter. Det har vært helt fantastisk gøtt skifør mye, for det har ikke vært så kaldt, og det har gjort det at det har vært en fryd å gå på ski. Det har gjerne vært rundt den, nå kanskje har vært vanlig, det har vært 15-20 kuldegrader i vinter, så har det vært kanskje rundt 5 og slik, og det har vært helt fantastisk flott. Jeg leser det her i vinter at i VG-en at det var en journalist som kunne berette det at det er det fineste skiforholdet de var innadørs. Men det var vel det er skihall med en runde på en kilometer som var reklamert for, og journalisten han hadde vel ikke vært utenfor redaksjonen mest sannsynlig.
Men det har jo vært voldsomt flotte skiforhold hele Valdres i vinter, og vil tro Sjusjøen, Hallingdal, sikkert Romeriksåsen, Nordmarken, mye at det vært bra. Så jeg ser det nok slik at det kanskje en fordel å ta seg ut og så se hvor egentlig hvor flott det og det, i vinter har det som sagt vært veldig bra. Og nå nærmer vi oss Skalåsen, nå vi snart på neste løypekrysset før vi svinger opp mot teppen, og da er vi krysset med løypa som går da imellom Aurdal, Danebu og Beitestøden. Der er det sikkert mange som har gått Valdresmarsjen. Det vil jeg tro. Så nå svinger vi da opp. Vi mot teppen her. Nå ser vi teka at flere er sikkert fornøyd med å få besøk. Det er nok to lokale skientusiaster, ser jeg. Jeg tror det er oppgjørt til hver dag. Jeg hadde pakket med seg ryggsekk, så spørste om det hadde tenkt seg ut på en lengre ekspedisjon. Nærmer meg hos teppen, og da det blir da kanskje da ser på kamera, det er Djupkjeddenknatten, det er Grensefjell i mye Gausdal og Nordre Land og Nordaudal. Og så får vi Syndfjellet. Og der er jo noe som heter det at sol i rau over Syndfjell renn. Og det har jeg sett mange ganger her når jeg har kjørt løype innover her, og det er jo et syn, det kommer ikke bort ifra, men da litt opp om morgenen. I hvert fall når det ligger ut på vinteren litt grann det.